Ok, da bilen pakka. Jeg på vei for å møte Anette for å gå på topptur i dag. Vi skal på Vårfjellet i Gaupne. Og fy søren, det perfekt vær. Solen skinner, og det masse snø, så dette her blir bare... Ah, jeg gleder meg. Det er ikke jeg sikker på, men 20 turer før sesongen om vinteren. Sikkert samme om sommeren. Kan du fortelle litt om hva som venter oss på tur nå? Ja, nei, i dag så blir det sånn 700 høydemeter å gå opp en bakke, så ja, jeg pleier å kalle den for monsterbakken da. Men jeg har døpt den selv, for at det er sånn rett opp 700 høydemeter. Så den kommer til Janne. Strong like a tree, there's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. Catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon. Ja da. Hvor mange turer har du i året som skal på topptur? Nei, jeg sommeren har ikke vært så masse, men jeg nok helt sikkert. Det er 40-50 toppturer. Hæ? 40-50 toppturer i året? Ja. På ski. Det er så til fots. To the very end. Many men try to reach it. Many men have failed. Well, if you wanna get to heaven, you gotta raise a little hell. Fantastisk tur på Vårfjellet. 1200 meter. Solen forsvant, men fortsatt prudd der, så her er det bare å nyte dagen. Kjent. Veldig, veldig, veldig fin tur. Mm. Vet du, du mistet en vått? Jeg mistet en vått. Søren, mistet en vått. Men det er verdt det da. Hei, takk for turen. Takk for turen. Søren, det var bra. Ja, fantastisk. Jeg står tilbake i bilen. Med hjelpsveis. Ja, med hjelpsveis. Så det betyr at det har vært en veldig god tur. Så Vårfjellet
meter. Anbefales. Veldig. Så det er bare å hive seg på. Anette er klar. Ja, ja. Og alt er klar, faktisk. Alt er klar. Alt er klar. For tur. Takk for turen. Takk for turen.